Hei, mitt navn er Kristin Fossnes. Mine tre beste skøytetips hvis du skal lære deg å skøyte, det er å ha fokus på balanse, og så har du fokus på at blikket skal i fartsretning, og tørre å skyve godt med begge bena. Det er jo så fint for tiden, så jeg anbefaler deg å teste ut alle de fine løypene som er i nærområdet.